Och se så fin. Du klarar det sånn, eller du får opera? Men nå blir det opera igjen. Ja, det det. Ja, det, ja. Jeg forventer meg liksom det. Kanskje det blir noe nå. Poeng. Hvor mange er det som har reist seg? 79 poeng. Det er fantastisk bra. Gratulerer.